skal vi løpe motbakkeintervall. Det har vi ikke gjort på ett år siden vi var her sist. Så vi tenker å kjøre 10x45. Og for å gjøre den litt mer morsom, siden vi to i dag, så tenker vi rett og slett å bare kjøre en liten stafett. Hvor vi veksler med hverandre. Ja. Yeah. Vi kommer ikke akkurat å skryte på oss at vi har løpt så veldig mye motbakkeintervaller. Men vi har løpt mye motbakke i løp da. Så vi finner ut på hvert eneste hinderløp at nei, nå må vi kjøre litt motbakker. Så vi har vært litt på møller da, men ikke her ute i virkeligheten. Nei. Så jeg tenker det jo veldig, veldig fint med litt variasjon. Og du får jo trent styrke, utholdenhet og eksplosivitet. Du øver mye løpeteknikk når du løper i motbakke, som gjør det litt raskere når du er ute på løpeturen fremover. Ja, så tenker jeg det kan være en fin boost, kanskje en uke i forkant av et løp, bare for å få litt syre i låra. Og trent rumpa litt. Og legger. Nå kjørte vi jo 5 drag hver, så 10 drag på 45 sekunder. Løpe ned igjen. Restitusjonen får du jo når du venter på neste mann. Så det var egentlig rask, så interkompisen ikke ventet alt for lenge. Men så det ble en bra økt. Neste gang så tror jeg vi skal øke med 1 drag hver. Så får vi bare øke og øke og øke. Så får vi ta en ny film på 10, tenker jeg. Klar? Yes! For det? Yay!